Idiot! Stupid! Jeg har mitt et hål på grunn av hun. Their position. Lol. Hay que pasar ya yo, por favor. I'll make my own future. Go top back. I'm centuries ahead of them. Har ikke drept noen, så trenger jeg ikke le. Du må le når du dreper folk. Jeg ler når de ikke klarer å drepe noen. Jeg gjør hele tingen, vet du. Damn it. Gosh dang it! Skal jeg redde deg, lille bank? Wow, shit! Jeg redder deg ikke. De er så low. Få en Esri lulti oppe. Jeg kjøper det! Ingen buss. Jetpack! Ah, du døy. Jeg skal ha hatt noe syn. Enda så hadde jeg ikke kjøtet, for jeg så en med dritlitt liv. Ah, der var det en. Det var sånn 90% med dritlitt liv her. Bravo! Da! Oi satan, der så jeg. Det der var faen med cheats. Jeg traff henne. Orianna hacker. Hva skal det bandkit da? Faen! Jeg skulle lure dem til disse abba, men... Litt du skjønte... ...tingen min, hadde jeg på sett. Det kommer tre stykker opp mot deg nå, Tommy. Ja, de bare kommer. Jeg kommer her nede, Ego. Nei, hun er ikke. Nei! Nei, sånn. Ja, faen. Nei, sånn. Ok, bare ham grabber jeg. Åh, det får jeg meg. Nydelig. Han får den. Teleport! Jeg tror han trykker på flashen og hvor han skal gå der. Han stod helt ro og flashet. Ja, han ventet på at jeg skulle... Nei, hva faen var det for noe drit? Og det var noen som så det. Nei. Men jeg skjønte at det er morsomt for deg for noe. Minions og en... Kill! Yes! Nei! Han drepte deg selv, jeg ser. Gidde du? Ja, da ble jeg så feit, synes jeg, når jeg fikk så mange kills. Jeg har 3000 gull, så jeg tenkte jeg skulle komme fort tilbake igjen. Du tenkte du skulle komme fort tilbake igjen, ja. Jeg kan bare drepe den, ja. Det går jo fortere, da. Åh, satan, du har litt liv. Jeg er mumme. Jeg har aldri litt liv. Åh, og jeg trodde det var en til der, skjønner du, så jeg bare, åh. Ja, der ble du, tror jeg. Hei, Blitzcrank. Jeg gidder faen ikke å be nå, jeg har jo snart Force of Nature. Jeg tror det er vår, da. Nå sier jeg helvete om. Det virker sånn. Det er de for bare å komme. Hahaha, du feil, da. Han er på vei ned. Hva er deres posisjon? Jeg ser en kantarina. Easy. Victory.